hatt noen episoder som vi har kalt for helt trygg. Og så har vi kjent litt på at vi trenger litt hjelp til å få pratet med folk som kan mer enn oss. Og vi var så heldige å få kontakt med Halvor Moxnes, som professor i teologi ved Universitetet i Oslo. Og han har sagt ja til å snakke litt med oss og gi oss noen svar og fortelle litt hvordan han tenker om ulike spørsmål. Så Halvor Moxnes, velkommen. Takk for at du tok tid til dette her. Takk skal du ha. Jeg gleder meg til det. Ja. Og så må jeg jo si at du må jo få meg ved siden av at jeg da har vært professor i teologi i Nyttestamentet i 30 år. Så har jeg også vært homoaktivist i 40 år. Ja, det har du også. Så slik at jeg er en av de veldig få bibelforskere som har den doble kompetansen. Ja, det, og da har du både praktisk og teoretisk kompetanse her. Ja, det får jeg si. Det kan du trygt si. Vi har jo virkelig satt pris på at du ville bruke tid med oss. Det har jeg sagt til deg før, og at vi kunne få deg på telefon fra Oslo. Du sitter hjemme i leiligheten din. Det. Jeg er hjemmekontor som alle andre på universitetet for tiden. Ja, har det gått fint? Ja da, jeg er nok så vant til å være mye alene, så slik at det har gått bra. Ja, det er ikke noen kjempestor overgang. Hva forsker du på for tiden? Men akkurat nå har jeg begynt å planlegge en liten bok som skal hette Det nye testamentet, en lesebok om hvordan vi leser Det nye testamentet. Er det sant? Og det var jo delvis da ditt spørsmål til meg som pushet på at når jeg nå hadde god tid, så burde jeg prøve å tenke litt mer og se om jeg kunne få skrevet noe om det der. Åh, herlighet. Da gleder vi oss. Da kan vi få lest også. Takk skal du ha. Jeg har jo sendt noen sånne spørsmål til deg, men jeg håper jo på at du, som jeg har hørt, at du også er en person som tenker og våger å uttale og mene ting som er utenfor det som alle mener at du bør mene. Så det håper jeg du også våger i denne samtalen her. Kan jeg spørre deg først om, hvor lenge har du vært interessert i Bibel og bibeltekster? Det må vel ha begynt, tror jeg, på videregående, det gamle gymnasiet. Jeg hadde en veldig dyktig religionslærer der. Så det var nok antagelig slik det begynte. Og så fikk jeg da interesse for å studere teologi. Og så var jeg så heldig i slutten av gymnasietiden å bo på Hamar, hvor biskop Christian Kjeldrup, som jo var, skal vi si, det ledende liberale lyset, ja, var biskop og hørte på hans prekener, og ble da opptatt av hvordan kan man forkynne evangeliet. Ja. Men når du sier det ledende liberale lyset, da ligger det underforstått en deling av liberal og konservativ. Ja, altså det var jo skal vi si, gamle begreper fra 1800-tallet, at da den historisk-kritiske bibelforskningen begynte i Tyskland, spredte seg også til Norge, at man leste Bibelen historisk, og at man stilte spørsmålstegn ved mange av de, skal vi si, dogmene som hadde kommet i løpet av århundrene. Og for Kjeldrup så var det jo konflikten med Hallesby i 1953, Hallesbys berømte tale. Hvis du er uomvendt og du dør nå, så farer du lukt i helvete. Og det reagerte Kjeldrup voldsomt på. Og det var på en måte et høydepunkt sånn i etterkrigstiden i den konflikten. Ja. Ja, det har jo jeg lest om, og jeg vil jo tro at en del av lytterne har hørt om den. Men denne delingen mellom liberal og konservativ, den har jo hengt litt igjen, men gir den like mye mening i dag? Nei, det gjør den ikke. Jeg tror at i dag så
vil skille mer gå på om man ser at Bibelen var en historisk bok, og at vi må lese den i lys av våre erfaringer, og det vil da ha jo vært for eksempel erfaringene til svarte i forhold til den kristendom som var forkynt som helt hvit, og det var mange kvinner, feministene, eller kvinner i det hele tatt, også i det norske samfunnet, og de siste årene så har det jo da vært og som profiler, som har lest Bibelen med våre erfaringer og forsøkt å se hva betyr det at Gud elsker de menneskene han har skapt. Ja. Og det vil jeg ikke kalle en liberal tilnærming, men det er å forsøke å gripe hva betyr evangeliet for oss. Ja, for at jeg har jo selv at jeg satt på meg selv som en typisk det som ville kalt for en konservativ, sant? En som har litt konservative verdier gjerne. Men jeg kjenner ikke meg igjen i mye av det som blir kalt for konservativ teologi. Sånn at det skiller, har jeg noen ganger tenkt gir litt mindre mening nå enn når jeg har lest historien. Ja, det tror jeg også, fordi at det er for eksempel nå veldig mange mennesker som ville kalle seg konservative, som ikke er noen sånn opprørske mennesker, men som allikevel ser at å være homofil er å være et menneske som alle andre, og som derfor ikke skal betraktes som eller behandles annerledes. Nei. Men sånn, det der, min konservative bakgrunn da, for å bruke de begrepene, det er litt vanskelig, men jeg må jo nesten gjøre det for å vise bildet her. Den opplevde jeg møtte noen utfordringer, for da hadde vi en tanke om at skriften den skulle leses veldig sånn som man står, og så skulle vi forstå det sånn som man står. Men jeg opplevde jo ganske tidlig at det medførte at jeg hadde jo ganske mange vers jeg ikke kunne forholde meg til, og som jeg måtte lage store sånne bortforklaringer på. Og så, ærlig talt, var det derfor jeg sendte en mail til deg. For jeg så at du skriver litt om tanken om å møte alle vers på samme måte. Kan du si noe om det? Ja, altså at dette med å lese Bibelen historisk betyr jo at vi må lese den historisk på alle områder. At det gjelder for eksempel hva skriver den om skapelsen. Mm. At den kan jo ikke ha skjedd på 6 fysiske dager, selvfølgelig ikke. Men da må vi se hva slags verdensbilde var det som de hadde. Mm. Og også når man snakker om autoriteter, at Paulus snakker om at de skal være lydig mot øvrigheten, da var jo det i et samfunn hvor keiseren hadde uinnskrenket makt, hvor det ikke fantes noen menneskerettigheter som folk kunne beskytte seg med, og hvor det ikke var noen stemmerett for å velge lederen. Ja. Men slik sånn, vi lever jo i en tid hvor vi har stemmerett, vi har menneskerettigheter. Kongen er ikke lenger kongen, men kongen er regjeringen som er valgt av folket. Ja. Så, og da er det også da, på samme måte med det Bibelen sier, eller de forskjellige forfatterne snakker om sex mellom personer av samme kjønn. Mm. Det var helt klart at det var ikke, skal vi si, partnerskap, det var ikke ekteskap, det var ikke den type forpliktende forhold som vi snakker om når vi snakker om forhold mellom homofile. Og det er det jeg mener med at jeg vil ikke liksom si at vi må ta Bibelen bokstavelig, men ikke når det gjelder homofili. Det er slik at det kommer av, mener jeg, at vi i alle
sammenhenger, må se på at Bibelen er blitt skrevet for mer enn 2000 år siden, og at vi derfor er ansvarlige for hvordan skal vi kunne forstå og bruke en bok som er så forskjellig i samfunnsforhold og menneskesyn delvis, at den også kan gi mening for oss i dag. Og da er det at vi må ha en kritisk sans også mot Bibelen. Ja. Men Bibelen har jo blitt kalt for Guds ord. Du opplever ikke at vi da er litt rundhåndet og degraderer boken hvis vi gjør sånn som du sier nå? Nei, jeg er nettopp opptatt av at hva er det i Bibelen som er Guds ord? For vi vet jo at det står masse forskjellige ting i Bibelen. Og da kan du si at vi trekker ut ting som vi mener er det viktigste kjennetegnet ved Bibelen. Sånn, mange vil jo kjenne Johannes 3,16, den lille Bibelen. Mm-hmm. Sånn, det er jo veldig mange kristne som trøster seg til det, så har Gud elsket verden, at han ga sin enbårne sønn. Mm-hmm. For at hver den som tror på ham ikke skal fortapes, men har evig liv. Mm. Det er en måte å forsøke å oppsummere Bibelen på. Og vi kan også tenke på for eksempel etter syndfloden, og hvor Gud hadde tatt knekken på mesteparten av menneskeheten og jordskloden. Og så sier han, nå angrer jeg på det. Nå har jeg satt regnbuen som tegn på at jeg aldri skal gjøre noe mer med dette. Dette skal være pakt mellom meg og menneskene. Det er jo litt interessant at regnbuen er jo homofile som bor. Men det jeg tenker er altså at når vi sier at Bibelen er Guds ord, så mener vi at her finner vi faktisk Guds ord til oss. Ja. Og der Luther, for eksempel, når han snakket om det nye testamentet, hva er det som er viktig i det nye testamentet? Så sier han, det som driver oss til Kristus. Ja. Slik at, og her, men her er det jo da en forskjell i tradisjoner. Mm. Dette er jo mer en luthersk tradisjon, mens den kalvinistiske tradisjonen, som jo svært mange av pinsevenner, baptister og andre trossamfunn har sine røtter i, de var jo mye mer opptatt av også det gamle testamentet som loven, slik at du kan si at den kalvinske tradisjonen legger mer vekt på nettopp dette med lov og enkelte påbud fra det gamle testamentet. Og jeg tror at det er det som også har spredt seg i veldig mye av konservativ luthersk kristendom i Norge. Ja, det tror jeg du har veldig rett i, for du ser at det plukkes enkelte vers også fra noe fra loven, noe fra salmer, noe fra profeter, noe fra Paulus brev, og så settes det sammen, og så er det er veldig viktig vers å holde fast på. Men nå tenker du altså at vi finner Guds vilje og Guds ord i Bibelen, men det går ikke an å tenke at hvert eneste ord er Guds ord. Nei, for eksempel Paulus snakker jo om i Romerbrevet i første kapittel, at det man kan vite om Gud, det ligger jo åpent i dagen. Du kan jo bare se deg rundt på skapelsen. Ja. Slik at det er ikke så at Bibelen er den eneste måte å få kjennskap til Gud på, men det er den måten vi får kjennskap til Jesus Kristus på. Slik at det viktigste med Bibelen er at den handler om Jesus Kristus. Altså jeg minner om at vi har en trosbekjennelse med tre artikler, Gud, Fader, Gud, Sønn og den Hellige Ånd, men vi har ikke en fjerde artikkel, men jeg tror på Bibelen. Nei, det er sant. Bibelen er et vitnesbyrd om troen. Halvor,
Dette er da første episode av noen fler. Jeg har fått beskjed av noen andre i Skeivt kristent nettverk at vi må prøve å holde de ikke så lange, og så kan vi heller få en liten pause, og så gå videre. Så dette var okay. En veldig god avslutning på første episoden. Så da tar vi oss en liten pause vi også, og så ringer jeg deg opp igjen. Ok. Takk skal du ha.